Hello, my name is Bjarne Prostad, and I'm from the Norwegian University of Life Sciences in Norway. Dyrevelferd er et viktig tema i Norge som mange er opptatt av. Og det er viktig at alle som har med dyr å gjøre, enten de har selskapsdyr, eller husdyr, eller er bønder, eller veterinær, eller på annen måte, at de kjenner til velferdsbegrepene og vet hvordan man skal bedømme dyrevelferd. Og det er viktig å være klar over at begrepet dyrevelferd, det har med individets tilpassningsevne og individets, hvordan individet har det, både fysisk og psykisk, når det forsøker å mestre miljøet dyret er i. Det er mange måter å bedømme dyrevelferd på, og det er viktig når man skal bedømme dyrevelferden at man kjenner til dyrearten og vet hva som er forskjellig atferd og forskjellig normal atferd hos ulike dyr. Nå er det slik at vi har en webside som heter awhub.info, som er laget i et europeisk forskningsprosjekt som UMB har vært medlem av. Og der ligger det veldig mye informasjon. Det ligger læringsobjekter, det ligger videoer, det ligger informasjonsmateriale som både studenter, lærere, bønder, folk i organisasjonene kan bruke for å skaffe seg informasjon, bedre kunnskaper om dyrevelferd. Så jeg anbefaler å kikke på sidene, se på dem og bruke materialet så godt dere kan.